Rosa ransel full av hevn, av Tor Aas, innlest av Helge Winther Larsen. Tigerbuksa. Sakte som sirup siger Elsie mot skolen. Hun gruer og gruer, for i dag skal hun på tavla. Hun skal fortelle klassen om en fin ting, eller en ting hun er glad i. Men Elsie har ingen fine ting, og ikke så mye som hun er glad i. Likevel kan hun tydelig se for seg hva som vil skje når frøken sier navnet hennes, og hun går opp mot tavla. Lise kommer til å snu seg og hviske noe til Solveig. Så fniser de, så fnaser de, så kniper de munnen hardt igjen, for at ikke latteren og Elsie-vitsene skal sprute ut over hele klassen. Toril og Grete henger seg på. Sven og Tommy gjør ekle tegn, og Chris lager skrå øyne, så Kurt og Hanne får dånedimpen. Grrrr, knurrer Kåre lavt. Tigerbuksa, hvisker Viggo og viser liksom klør. Da skjelver Elsie i de stripete buksene, snubler i de lange beina sine og blir kokvarm i hodet. Kan ikke tenke en eneste tanke, kan ikke si et eneste ord. Alt blir borte i ei stor tåke av hvisketisk, flirefjes og stikkeøyne. Akkurat sånn blir det, tenker Elsie, og siger enda saktere mot skolen.